Av de elevene som gikk på skolen i dag, så er det 100 elever som ikke går på skolen i morgen. Det er en kjempeutfordring at 25% ikke fullfører skolen i Norge. Det ønsker jeg at vi skal kunne gjøre noe med. Learnix så driver vi med tilpasset undervisning på nett. Jeg jobbet på skole og så at det var mange som ikke hang med på det som skjer i klasserommet. Og veldig få løsninger til å følge opp de, annet enn å ta det ut av klasserommet og fortelle at du er ikke like god som alle andre. Det tyngste med å jobbe i en startup er nok risikoen. Jeg har hatt perioder i livet hvor jeg ikke har hatt lyst til å stå opp. Vi hadde en periode i Learnlink hvor det kostet penger å jobbe i Learnlink. Da kjenner man jo litt på frykten når man gambler det man har av kontanter på at dette skal funke. I dag så har vi hjulpet over 1000 elever over hele Norge. Det er jo ingenting som er bedre enn en som kommer tilbake og sier den gleden av første gang kan stå foran klassen og få veldig god tilbakemelding på det. Det er det aller, aller kuleste.